Anvendt statistikk. Kapittel 7. Statistisk inferens. Steg 3. Beskrivende statistikk. Som vanlig så ser vi på sannsynlighetsteori, og der vi i en ideell verden kjenner P. Men verden er ikke ideell, så vi kjenner ikke P, og det er altså i denne delen her vi kommer til å være nå for å da ønske å finne sannsynlighetsfordelingen P av x lik x. Så da er det her vi er. Vi starter med en definisjon, hva vi mener med beskrivende statistikk. La oss si at vi har et sett med stokastiske variabler og tilhørende observasjoner. Og der ser vi at de stokastiske variablene har store bokstavene, men de tilhørende verdiene er da assosiert med de stokastiske variablene er observasjoner. Så det er forskjell på stor x og liten x. Beskrivende statistikk, det er størrelser som beskriver nøkkeltall for et sett med observasjoner av de små x-ene. Altså, det er nøkkeltall som beskriver observasjoner. Beskrivende statistikk måler ulike begreper ved observasjonene, som for eksempel sentrum eller midtpunkt eller tyngdepunkt. Det er mange forskjellige betegnelser på det. Det er et mål på spredning eller avvik, så det er de to kategoriene da, som er veldig viktige å se på. I en tabell oppstår det vanlige størrelser som beskriver nøkkeltall. Vi har her størrelser på den ene siden, og hva slags type størrelse det er på den andre. Vi skal se på median, som er altså et mål på midtpunkt. Vi skal se på gjennomsnitt, som er kanskje det mest velkjente, som også er et mål på midtpunkt. Vi skal se på typetall, som er det samme. Vi skal se på empirisk varians, som er et mål på spredning, så da har vi kommet hit ned. Vi skal se på empirisk standardavvik, som er på en måte lillebroren til empirisk varians, og det er da også et mål på spredning. Så disse her er da nært knyttet sammen. Vi skal se på variasjonsbredde, som også er et mål på spredning. Og til slutt noe som heter kvartilavvik, som også er det samme. La oss da starte med å definere median. Så la N være en serie med tall eller observasjoner i ordnet rekkefølge, og det er viktig at det er da i stigende ordnet rekkefølge. Medianen, det er da den midterste observasjonen når vi har odde antall observasjoner, og det er gjennomsnittet av de to midterste observasjonene dersom vi har like antall observasjoner. Så en definisjon av gjennomsnitt. Vi har da la x1 til x1 være n antall observasjoner. Da er gjennomsnittet gitt ved dette her nå. Så vi ser at vi har da forskjellige størrelser, median og gjennomsnitt og sånne ting, som er forskjellige mål for det med lokaliseringsmål, altså et mål på tyngdepunkt, mål på sentrum. Men det er da hensiktsmessig å ha flere mål for akkurat det der, både median og typetall, som vi også skal komme til, og gjennomsnitt. Og det er da, vi må da lære oss som statistikere å tolke disse her nå, for det er forskjellige, det kan være hensiktsmessig å ha alle disse her størrelsene, og som for dem sier noe på hver sin måte om det datasettet som vi har tilgjengelig. Så det her med gjennomsnitt er vel det mest vanlige og mest kjente. Og da tar vi bare og summerer alle observasjonene og deler på antall observasjoner. Da får vi gjennomsnittet, eller bare snittet som vi også bruker å si. Typetall er kanskje litt mer ukjent. Og igjen da, så har vi det samme at vi har n ordnet observasjoner i ordnet rekkefølge. Da er typetall den verdien som forekommer hyppigst. Det mest hyppige er da det vi kaller typetall. Det typiske kan det også da si. Så det er den observasjonen som forekommer hyppigst. Så tar vi det med empirisk variant, så nå går vi over til den andre halvdelen som har noe med spredning å gjøre, som har noe med usikkerhet å gjøre, som har noe med avvik å gjøre og variasjon å gjøre. Derav navnet varians. Og igjen da, så har vi observasjoner, og vi har et gjennomsnitt, og da er altså den empiriske variansen
den er da gitt ved dette uttrykket her. Og legg merke til det at det her er da avviket i andre. Vi kan se på det som avvik i andre. Og husk også på at for å regne ut den så trenger vi gjennomsnittet. Hva er det avvik da i forhold til? Jo, det er avvik i forhold til gjennomsnittet. Avvik sammenlignet med gjennomsnittet x-bar. Så har vi mye avvik eller lite avvik sammenlignet med gjennomsnittet. Det er det som avgjør om den empiriske variansen blir stor eller ikke. Så bare en liten kommentar angående den normeringsfaktoren her. Hvorfor deler vi på 1 over n minus 1 og ikke 1 over n? Jo, det er fordi at dette skal bli senere i et annet kapittel en forventningsestimator. Og for at den skal være det, så velger vi da Nils minus 1 og deler på det i stedet for 1 over Nils. Så det er bare en sånn digresjon som ikke er spesielt viktig. Men vi kan notere det likevel, og husk også på når n blir stor, så er det ikke så farlig om, n, om det står n her, eller n minus 1. Det er en litt mer større effekt når n er liten. Men det er bare en digresjon når det gjelder den definisjonen her. Så er det empirisk standardavvik. Det empiriske standardavviket det er gitt ved dette uttrykket. Altså det er bare kvadratrota av variansen. Og vi husker det at den empiriske variansen, altså den karen der, den hadde vi fra forrige avsnitt. Så det betyr at vi også kan skrive den empiriske standardavviket på den måten her, som er da lik kvadratrota av, og så bare setter vi inn det uttrykket her inn her, som 1 over n minus 1, summe over i fra 1 til n av, og nå bare skriver jeg av det som står der, x minus x, bare sånn som dette, i andre. Så det her er standardavviket, og som jeg har nevnt tidligere, den her, den er da lettere å tolke, så jeg skriver det her lett å tolke på en direkte måte i grafen, det skal vi gjøre senere i denne videoen her, mens variansen er da som sånn, for den er vanskeligere å tolke på en direkte måte. Vanskeligere å tolke. Så det er derfor vi har også introdusert da, den lillebroren her, som er bare kvadratrota av storebroren, fordi at den kan vi da relatere på en direkte måte i de for eksempel stolpediagrammene som vi skal se på senere i denne videoen. Så har vi noe som heter variasjonsbredde. Nå skal vi bare gå gjennom de begrepene vi har, for at vi trenger disse begrepene når vi skal begynne å gjøre beskrivende statistikk, så det blir litt oppramsing nå, men vi er snart ferdig. Igjen da, så har vi da en serie med observasjoner som er i ordnet rekkefølge, og variasjonsbredden er da differansen mellom største og minste verdi. Det sier også noe om hvor bredt det her er, eller hvor usikkerhet det er. Det er også en størrelse som er hensiktsmessig å si noe om datasettet vårt når det gjelder variasjon eller spredning. Altså variasjonsbredde, hvor bredt er variasjon? Største minus minste. Så er det noe som heter kvartilavvik. Og igjen da, så ser vi på en serie med observasjoner. Og da ser vi at K1, det er da det som kalles nedentil kvartil, som er da, det vil si 25% av observasjoner, ligger under den verdien K1. Så hvis vi for eksempel ser på en normalfordeling, det behøver det ikke være, men da vet vi at det som ligger da, det vil si at 25% ligger under, det betyr at K1 er der. Der er K1. Skal vi se om jeg greier å skrive litt finere. Der. Og så er det da K1. Så det betyr at K1 det er den verdien, da, slik at alt som ligger til venstre for K1 er da 25%. K2 det er da median, det vil si altså at det er 50% som ligger under og 50% som ligger over. Og det blir for symmetriske fordelinger, da. Så blir det midt da, så det er da K2. For da vet vi at det som ligger til høyre her, er da 50%. Og det som ligger til venstre for K2, er også 50%. Så det er på en måte midt da, eller medianen da. Så det er da K2.
K3 det er da øvre partil, som er da, det vil si 75% av observasjonene ligger nedenfor K3, så da blir K3-en der, for da er det 75% som er i det området her, derifra og nedenfor. Sånn som det der, så er det området der, så er det da 75%. Så det her, den streken der nå, skal ta tegnet det rødt i så det blir bedre, den streken der, det som er nedenfor der, er da 75%. For du ser at det er nedenfor der nå. Og da kommer vi til det som faktisk er kvartilavvik. Det er da bare differansen mellom K3 minus K1. Altså, det er det som ligger mellom, her er da i dette tilfellet K1, K2 og K3. Og kvartilavviket, det er da som ligger mellom 3 og 1. Altså, det er da det her. Det er det som er kvartalavvik. Men husk på det at dette er bare en figur for normalfordeling. Og det her er altså en generell definisjon som gjelder for alle situasjoner der vi har bare observasjoner, enn sånn som dette her. Og det behøver ikke på noe som helst måte å være at det må være normalfordelt. Og dette her er jo en kontinuerlig fordeling her, men det er bare for å vise at det er med et prosentene, bare for å visualisere det. Så, la oss gå til det med nøkkeltall og se på det vi så på tidligere om effekten av et legemiddel for pasient nummer I. Og da husker vi at vi hadde den tabellen her nå av effekten av legemiddelet. Det var altså et tall mellom 0 og 1. Så her betyr det at det er da 91% frisk da, i en viss forstand. Og her ser vi at det er da 78% frisk, og så videre og så videre. Så dette her var resultatet når vi hadde 100 pasienter. Altså, tabellen viser nøkkeltallene, eller målingene av effekten av legemiddelet i en forsøksrekke på 100 pasienter. Og da har vi forskjellige nøkkeltall. Vi skal da regne ut nå i det eksempelet her, så skal vi regne ut median. Vi skal regne ut gjennomsnittet av sakkarene der. Vi skal regne ut typetallet av den tabellen der. Vi skal regne ut den empiriske variansen til den tabellen der, og der ser vi kaller det Y, for det at det er Y her. Det er ikke sånn at vi er nødt å kalle den empiriske variansen for x, selv om vi var definert på den måten her. Xi minus x, bare sånn som dette her, så var det bare en generell definisjon. Men her ser du at det er en y-variabel vi ser på, og derfor er det y her nå. Så det er bare et navnevalg, og navnet skjemmer ingen, så det håper jeg at dere ikke blir vippet av pinnen av, så det er fordi at her er det y vi ser på, og da må det også være y som vi regner ut her nå, og tilsvarende her, det er y snitt, eller y bar vi ser på, og det er derfor vi har y her og ikke x. Så skal vi se på også empirisk standardavvik, som er da lillebroren til den karen der, om du vil, eller bare kvadratrot av en. Så skal vi se på variasjonsbredde. Og til slutt kvartilavvik. Så det er de tallene her vi nå skal prøve å regne ut. Så, la oss starte. Median. Det husker vi var definert ved det her. Midtre observasjon. Og den midtre observasjonen her er når vi har gjort det i ordnet rekkefølge. Her er det ikke i ordnet rekkefølge. Da. Så det er litt vanskelig å se akkurat her. Men da må vi ta det i ordnet rekkefølge, altså det minste først, og så stigende, stigende, stigende. Og når vi gjør det, så ser vi at de to midterste er 90, og vi har da like her nå for n er lik 100. Så da må vi ta gjennomsnittet av de to midterste, og da blir jo gjennomsnittet av 290 er jo 90. Så da har vi regnet ut median. Med andre ord, da er den her 90. Så er det gjennomsnittet, y bar, som var gitt ved denne formelen, først bokstaver og så tall, folkens, husk på det. Og da setter vi inn alle disse tallene her, altså 91, 81, og det siste tallet er da 92, og så summerer vi alt sammen, og deler på 100, for vi har altså n lik 100 pasienter som vi har tatt måling på. Snittet på det blir 0,8966, og da setter vi det tallet der bare inn dit nå, og det er 0,8966, som er da gjennomsnittet y bar. Hva så med typetall? Jo, typetall det er den verdien som forekommer hyppigst, og det er ikke så enkelt å se på det blotte øyet, men hvis vi stirrer lenge nok, så ser vi at det tallet som forekommer hyppigst, det er 0,90. Så da tar vi 0,90 og setter inn dit, og det er da det typiske tallet, at du blir
typisk 90% frisk, for det er det som forekommer hyppigst. Empirisk varians, det er da gitt ved den formelen her, som vi husker, avvik i andre, delt på n minus 1, fordi at den skal være da forventningsrett til den tilhørende estimatoren, som vi kommer til senere i kapitlet, senere i kurset. Og så må vi da bruke at gjennomsnittet var det vi fant tidligere, og da må vi sette det inn her, så legg merke til det for å regne ut den empiriske standardvariansen. Empiriske variansen, så må vi ha gjennomsnittet. Det er verdt å merke seg, så da bruker vi det tallet der og setter inn, regner ut, og får da 0,016. Og så setter vi da 0,016 inn dit i tabellen vår, og da har vi regnet ut en empirisk varians SY i andre. Lillebroren, den er empiriske standardavviket, som er da lettere å tolke. Den er jo da bare å ta kvadratrota av storebroren. Og storebroren, den var jo 0,016, så vi setter den inn der, og tar kvadratrota av 0,0016, og så er det litt flere desimaler bak her. Og når vi gjør det, så får vi da 0,0411, når vi gjør det eksakt numerisk, og tar med 4 desimalers nøyaktighet på den der. Så da setter vi den inn dit nå, 0,0411. Så er det variasjonsbredden. Det er da variasjonsbredden er den største og minste verdien, og hvis vi bare ser nøye nok i denne tabellen her, så ser vi at den største verdien er 99, og den minste verdien er 78. Så den personen som ble mest frisk ble 99% frisk, og den personen som ble minst frisk ble 78% frisk, og det var ikke så verst akkurat det faktisk, men det gir da en variasjonsbredde på 0,21. Så 0,21, det da setter vi inn her, og da har vi regnet ut det. Så er den siste, som kanskje også er den vanskeligste og mest arbeid, så det blir en lang video der uansett, så vi kommer til å gjøre det litt raskt. Nemlig kvartilavvik, det er da K3 minus K1. Ja, hva var K1 igjen? Jo, det var den nedre kvartil, som det vil si at vi har min kjøp til venstre. For den K1 her, så er det 25%, og K3 er den øvre kvartilen, så til venstre for K3 så er det 75%. Det er ikke så enkelt å se på strak arm her, så vi bare mer eller mindre oppgir det akkurat her, for at vi ikke skal bruke alt for lang tid på det. Da er den K3 0,92, og den K1 er da 0,88. Så differensen blir 0,04, og vi tar det da tallet 0,04 og setter der, og da har vi gjort det vi skulle, vise hvordan vi regner ut nøkkeltallene i tabellen. Neste blir da å lage et stolpediagram for dataen. Og da ser vi det her, at det er altså dette her som var tabellen vår. Og da står det, vi gjør samme tilnærming som vi gjorde da med Hustadmarmor-eksempelet, altså et tidligere eksempel vi har sett på videoen. Og la oss dele det inn i hensiktsmessige intervall, og her kommer et veldig viktig steg. Hvordan skal vi gjøre dette her i praksis? Jo, vi må dele inn i intervall. Og lage stolpediagram for det. For eksempel, det første intervallet er 0,75 til 0,775. Det er litt trening da, å se hva som er hensiktsmessig fra gang til gang. Men i dette tilfellet her, så kan dette her være et godt valg. I tillegg da, så ser vi da at det intervallet her, det blir da det første intervallet. Og så regner vi da relativ frekvens. Der nå, som funksjon da av x-en. Her skal det ikke være x, det skal være y selvfølgelig. Der har y gjort en feil, for det skal jo være y her. Så da kan vi ikke mekanisk si at vi har gjort en feil. Sette y der, det skal være y der nå. Og så tar vi det her som neste intervall. Det blir da neste intervallet fra 0,75 opp til 0,80% frisk. Så fra 80% frisk til 0,25, det blir da intervallet der. Så fra 0,825 til 0,85, det blir da dette intervallet, nytt intervall som blir der, nytt intervall som blir der, nytt intervall som blir der, så intervallet der, nest siste intervallet, og det siste intervallet da, som er fra 0,975 og opp til 1 blank, da det er 100% frisk, det er dette intervallet. Så her har vi nå splittet da opp i 10 intervall, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 intervall.
Da begynner vi å regne ut de relative frekvensene for disse intervallene. Det blir, tar vi det første intervallet, som det intervallet her. Hvor mange av disse her? Og da ser vi at relativfrekvensen er gitt ved en formel her nå, der n er da 100. Men hvor mange er det n1 av pasientene som er innenfor det første intervallet av 10? Så n1 er da antall pasienter som er innenfor her. Og hvis vi regner på det, så ser vi at det er faktisk 0 som er akkurat innenfor her. Så akkurat den relativfrekvensen her blir 0. Og da ser vi at vi får bare en nuller her, om du vil. Så tar vi det neste intervallet her nå. Da er dette relativfrekvensen, og da ser vi hvor mange er det som er innenfor dette intervallet her. Og hvis vi regner på det, så finner vi og ser nøye som er innenfor her, så er det disse to som er innenfor dette intervallet. Med andre ord, det er bare 2 av 100 som er innenfor, og da blir den her 0,2. Og når den blir 0,2, så ser vi at da får vi en sånn 0,2-stolpediagram her. For den første var jo 0, som vi så, mens den her er da 2%. Så tar vi neste. Det blir jo da dette her, som er dette intervallet. Og det er da det tredje intervallet. Så hvor mange er det som er av de 100 pasientene som ligger innenfor dette intervallet? Jo, det er 1, 2 og 3 personer som ligger da innenfor dette intervallet. Så da er det 3 delt på 100, så blir det 0,3. Og da er 0,3 der, det blir da denne stolpediagrammet. Så det intervallet her, som blir da dette intervallet. Hva er relativfrekvensen for at vi er innenfor det fjerde intervallet? Jo, det er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 personer som ligger innenfor dette intervallet. Da er det 7 av 100 ligger innenfor, og det er da 7%. Og 7%, det gir da denne stolpediagrammet, da vi ser at det her er relativfrekvensen, altså vi skal plotte. Neste intervall er jo dette. Er relativfrekvens. Hvor mange som er innenfor det femte intervallet? Jo, det er denne, denne og denne og denne og denne og så videre. Totalt sett så er det 12 stykker innenfor. Så det er 0,12, og 0,12, eller 12%, det gir da denne stolpen. Neste intervall blir dette her. Da er det det sjette intervallet, og det er disse karene her som er innenfor det sjette intervallet. Og der var det hele 20 stykker, så det er ganske mange som er i dette intervallet her, ser vi. Så det er 0,20, og 0,20, det gir da denne, ser vi. Stolpediagrammet, så raser vi på, tar da det sjuende intervallet, som er altså den karen der, her nå. Hvor mange er det som er innenfor det sjuende intervallet? Jo, det er, hvis vi har gjort litt telling her, så har det blitt, ser vi at det blir 33 som er innenfor, så alle disse her er så innenfor dette intervallet, så det blir da 0,33, og da ser vi at 0,33, det blir da denne. Litt over 30 her, ser vi. Det blir da stolpediagrammet for dette intervallet. Så, det åttende, det er disse som er innenfor de åttende. Det er da 14 stykker som er innenfor det åttende intervallet. 14% blir det. Så da begynner det å gå nedover igjen, ser du. Det er ganske få som blir så frisk. Neste siste intervallet, det er da nummer 9. Og det er disse karene her, så er det 1, 2, 3, 4, 5 som er innenfor det intervallet. Så det er bare 5%. Og de 5%-ene, det gir bare denne, så nå begynner det å gå nedover igjen. Og så til slutt, så er det da det siste intervallet, tiende og siste. Og her ser vi at det er bare 1, 2, 3, 4 stykker som er innenfor. Altså det er 4%, som blir da, den 4%-en her, blir da denne. Så vi ser det at det går først og startes forsiktig, så går det veldig opp, og så går det ned igjen, sånn som dette her nå. Så vi begynner å ane kanskje at dette her begynner å nærme seg en normalfordeling, men det har vi ikke lært om enda. Men vi kjenner i hvert fall igjen da at det er liksom mindre på siden her, og de fleste ligger her. Det er liksom midt av tyngdepunktet. Og så sier bredden her, det sier noe om usikkerheten eller variasjon.
Så det skal vi nå komme tilbake til. Så oppgaven var å lage et stolpediagram, og det har vi nå her gjort, som funksjonen av y skal være her, og da er det her relativ frekvens. Og det vi ser vi har gjort, vi har delt inn i intervall som er hensiktsmessig, og så teller vi antall hendelser som er innenfor de aktuelle intervallene. Så vi kunne ha gjort altså maskevidden her smalere, og for eksempel ta 20 intervall, eller 50 intervall, eller kanskje 100 eller 1000 intervall. Da har det blitt veldig sånn finmaska. Men det er ikke så hensiktsmessig med 1000 intervall, siden jeg bare har 100 målinger. Så det er en liten kunst da, å finne hvor mange intervall er hensiktsmessig å ha, utifra hvor mange data vi har. Og her ser vi da at det er hvor mange forsøk vi har, og her ser vi at vi har 100 forsøk, og da tok vi her 10 intervall. Og det kan da kan være et hensiktsmessig valg. Så skulle vi markere nøkkeltallene i diagrammet. Og da har vi disse nøkkeltallene. Nå har vi regnet dem ut. Og vi har funnet ut da at for effekten her, og her skal det fortsatt være y, effekten av legemiddelet, det ser vi da at medianen, den første her, den er jo 90, så den er jo her, ser vi. Så tar vi gjennomsnittet, som er mer eller mindre 90, 0,90, det er vel rett under 90, men på den skalaen her så ser vi ikke forskjell. Så den blå streken her, den blir da mer eller mindre overlappende, både for median og gjennomsnitt. Så ser vi typetallet, det er da 90, det er også 90, så det er da absolutt, det er definitivt overlappende. Så er vi snakk om den empiriske variansen. Det er den vi kan da sette inn her. Og da ser du at vi har hoppet over den der, for den gir ikke en direkte tolkning. Vi må finne den der også, 0,016. Men vi bruker den bare for å regne ut på en måte lillebroren, 0,411, fordi at det er den empiriske standardavviket som har en direkte tolkning i stolpediagrammet. Og det sier noe om den bredden fra midten og ut dit nå, og det sier jo hvor konsentrert, og de fleste ligger på rundt 90%, og det er ingen som er på i intervallet her, og ingen som er på 50- og 60-tallet og sånne ting, prosent frisk. Så alle blir relativt friske av den medisinen her nå, og hvor frisk blir de, eller hvor liten eller stor variasjon det er, det sier det empiriske standardavviket her noe om. Og variasjonsbredden, det sier jo da den her som 0,21, det sier jo noe om det minste og det største og hvor stort intervall det er, og det intervallet er 0,21, og det sier oss noe. For da, det variasjonsbredden her, det sier oss da noe om hvor ligger målingene her, sånn innenfor største og minste, og hvor stort er det intervallet? Jo, 0,21. Så det ligger der oppe et sted. Det kunne ha vært et større variasjonsbredde her, men jeg vil synes nå det at det er ganske liten variasjonsbredde her, for de fleste blir da ganske så frisk. De fleste blir oppe i 70- og 80- og 90-tallet frisk. Det er ingen som ligger på 50- og 60-tallet prosent frisk. Så den variasjonsbredden her på 0,21 er relativt liten og bra. Så det betyr at det er liten, når variasjonsbredden er liten, så er det liten variasjon. Når variasjonsbredden er stor, så det er stor variasjon. Kvartilavviket, det er også den her. Den er litt mindre utbredt, men det viktigste for oss er kanskje den her. Den må vi ha kontroll på. Og kvartilavviket her, den er da den her i dette tilfellet. Og den, hvis vi går og ser litt på den som vi kanskje bruker oftest, empirisk standardavvik, som vi også skal bruke veldig mye i forbindelse med blant annet normalfordeling senere i kurset, så ser vi at det også kalles da halvbredden. Da tar vi altså fra midten, og så går vi den siden av hvor bred den her er. Så hvis vi ser da at den her går sånn, så sier det her noe om bredden. Men det kunne ha vært noe sånt der da, sånn som dette her, at den har gått mye mer sånn. Og da mye mer sånn som dette her, og da hadde bredden vært mye større. Det skal vi komme tilbake til senere, men her er da altså, hvis vi gjør bare en sånn grov oversikt her, så ser vi at det her sier noe om halvbredden da. Så denne her er viktig, den sier noe om usikkerheten. Så skal vi gjøre det nøyaktig det samme for x-en. Ja, men x-en var bare om du ble frisk,
eller ikke frisk. Og da ser vi at vi hadde da målinger på 100 pasienter som før. Vi hadde da den samme tabellen, og vi har da, skal regne ut av nøkkeltallet her nå. For den stokastiske variabelen XE, der X1 betyr at pasienten blir frisk i en eller annen forstand, jeg tror grensa gikk på 85%, med en viss sannsynlighet P. Og den er ikke frisk hvis da du er under 85%. Så 0 betyr ikke frisk, og 1 er du da per definisjon frisk, kan du si. Så der går grensa. Så legg merke til det, at eneren her, det er da disse karene der som blir enere, ser vi det. Slik at da har vi konvertert det tallet her. Så her var det et tall som var større enn 85, så da konverterer vi det til en ener, for da har vi en x-sammenheng her. Og så ser vi da, hvis vi har en 0, da er du ikke frisk, så det er rødt. Så da ser vi at alle som var under 85, det blir da nullere her nå. Så alle tall som var under 85, da er det per definisjon ikke frisk. Så da ser vi at vi får istedenfor prosenttall, da, eller 0,85 eller 0,73 eller 0,92 og sånne ting, så ser vi at vi får bare enere og nullere her, for her snakker vi om x-en. Som er da en diskret variabel som enten bare er 0, 1 eller 0, sånn som vi sier her nå. Og da skal vi for denne x-en her nå snakker vi om x. Da skal vi regne ut de tilsvarende størrelsene, for det er interessant for oss å finne sånne lokaliseringsmål her nå, som sier noe om hvor midta er hen. Og det er også interessant å finne seg her som det vi kaller spredningsmål, som er da sier noe om hvor store variasjoner det er på den x-en her. Så, la oss gå i gang. Løsning. Median er altså midterste observasjon, og det er da, siden n er da 100 er like, så må vi ta midterste, må vi ta og ordne rekkefølgen, og da blir også de to midterste enere, de blir friske da, og da blir snittet av det en 1, så det betyr at da får vi en ener der. Så, gjennomsnittet for x. Og da, nå snakker vi om x her, og da burde vi hatt en bar der, ja. Og da ser vi at da setter vi inn da, først eneren, og så nulleren, og så eneren, og så alt sammen helt til det hundrene, som er 1, og så deler vi på 100. Og da får vi 0,88, og da ser vi at 0,88, det er da gjennomsnittet for x. Så er det typetallet, den typiske tallet da, det er den verdien som forekommer hyppigst. Ja, det er 1, så det hyppigste som skjer er at de blir friske, og det var noe bra da. At det er det som er det mest typiske, at de blir friske, det er vi selvfølgelig veldig glad for. Så da blir den typetallet her 1 i tabellen vår. Så er det en empirisk variant. Da er det x her, for nå er det x vi snakker om. Og da ser vi at vi regner ut den her, og da ser du at vi trenger også gjennomsnittet, som er 0,88, så vi må sette inn 0,88 der. Og så må vi begynne å regne ut, og det her er litt mye å regne ut da, så vi har fått datamaskinen til å gjøre det for oss. Men sant, vi må da sette ut den der som er 0,88, og så setter vi inn eneren der. Og den siste her var altså en ener der nå, og så kvadrerer vi. Og så deler vi på da 100 minus 1, som er 99. Det er altså av grunnen som sagt tidligere, fordi at den her skal være en forventningsrett estimator som vi skal lære om senere i kurset. Derfor så deler vi på Nils minus 1 og ikke på 1 over Nils. Da får vi dette tallet. Når vi setter inn kalkulatoren så får vi ta tallet og sette inn her og får 0,10 cirka, litt mer enn 0,10. Empirisk standardavvik. Jo, den er jo enkel da, for har vi storebroren, som er altså den her, så setter vi inn da denne inn dit nå, og tar kvadratrot av 0,10. Og da får vi kvadratrot av 0,1067, som er den karen der. Og da får vi 0,3266. Og den der, 0,3266, det er denne, og den er en viktig størrelse, som sagt, den empiriske standardavviket, for den kan vi da på en direkte måte relatere til en figur. På en samme direkte måte kan vi ikke dessverre relatere storebroren den empiriske variansen, så den er altså da litt vanskelig å tolke det på den direkte måte. Derfor så bruker vi da lillebroren empirisk standardavvik SX, som finnes bare på å ta kvadratrota av storebroren. Da har det også dimensjonsmessig riktig når vi tar kvadratrota, slik at det har riktig dimensjon.
Variasjonsbredde, det er da største verdi minus minste verdi. Og her er jo da den største verdien er jo 1, og den minste verdien er jo 0. Og da er differensen mellom det 1. Så det betyr at variasjonsbredden er 1 i dette tilfellet. Så er det kvartilavviket til slutt. Det er da K3 minus K1, slik vi har definert det tidligere. Og det er begge to her da, er 1. Det er ikke så enkelt å ta på strak arm kanskje, men vi ser det, vi skjønner det siden det er så mange enere her. Så den er litt vanskelig å regne ut. Vi går ikke inn i detaljene her, fordi at den videoen her er lang nok som den er. Men da ser vi at kvartilavviket blir 0. Og da er vi ferdig med tabellen, og vi har regnet ut av nøkkeltallene. Så grunnen til at vi regner ut nøkkeltallene, og at det er så viktig, det er at vi trenger det for å beskrive dataene våre. For det er bare å se en sånn tabell som dette her, det sier oss ikke noe. Men for å greie å, liksom, å trenge litt mer ned i dybden som vi skal gjøre i det kurset her, så vil vi visualisere det. Vi vil ha størrelser som sier noe om midten, og da har vi flere størrelser som vi kan bruke til det, både median, typetall og gjennomsnitt. Det sier noe om hvor tyngdepunktet er igjen, den typiske verdien er igjen, hvor sentrum er igjen, hvor midten er igjen. Og så ønsker vi, ja, hvor stor spredning er det, hvor stor usikkerhet er det? Da går vi over til det med spredningsmål. Og der har vi flere også størrelser som sier noe om datasettet vårt, som gjør at vi kan si noe fornuftig om datasettet vårt. Og da er både empirisk varians og empirisk standardavvik og variasjonsbredde viktige størrelser som sier noe om det datasettet vi har, som vi kan gjøre, kan si noe om usikkerheten, kan si noe om risikoen, for eksempel innen økonomi, kan si noe om variasjonsbredden. Så det er viktige størrelser for å greie å forstå det datasettet her, som vi får bare slengt i fanget i form av en tabell. Så hvis vi skal lage et stolpediagram, da ser vi at parallellfrekvensen her, og nå blir det riktig med x her, for nå er det jo x vi snakker om, så her er det heldigvis riktig. Og da er det denne tabellen her som vi nå skal lage et stolpediagram for. Og tidligere så delte vi inn i 10 sånne intervaller, og hva er hensiktsmessig her da? Jo, men vi har jo her en stokastisk variabel som bare har 2 verdier. Ja, men da er det faktisk hensiktsmessig å bare dele inn i 2 intervaller. Så løsningen blir. Variabelen x har kun 2 verdier, 0 og 1, og relativ frekvens for disse blir da, da står den første først, det er n0, det er da antall verdier som har 0 i seg av de 100, og her er alle nullerne, altså alle de pasientene som dessverre ikke ble friske. Kanskje vi skal ta det i rødt, for de ble jo ikke friske, så det er jo det er liksom rødt da. Så det er, skal vi ta og telle seg her, det er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 personer som ikke ble friske. Så da er det 12 av totalt 100, så da er det 12%. Med andre ord, 12%, da blir det så mye 0,12 som blir stolpediagrammet. Så tar vi grønn da på den andre, for det er jo da N1-kalvene, det er dem som ble frisk. Og det er jo alle disse karene her, eller damene her, som ble frisk, heldigvis. Og teller vi alle disse her, så får vi 88 stykker. Så da blir det 0,88 der. Og når det er 0,88 på relativ frekvensen, så blir det tilhørende stolpediagrammet, sånn som dette. Og da ser vi at det er bare de 2 verdiene som er her, og vi ser også at dette her er da en gyldig fordeling, for det er at vi tar 0,12 pluss 0,88, det blir jo 1, sånn som det bør og skal være. Så det er alltid en bra test å ha. Så da har vi delt inn i 2 intervall her nå, hensiktsmessig, for det er at vi har bare 2 verdier da, regnet ut relativ frekvensen, utifra de dataene vi har fått i fanget. Og da ser du at det er mye mer, sier oss mye mer enn sånn fordeling, enn bare disse tallene her nå i en tabell, som ofte kommer i kanskje en Excel-fil, eller på en CD, eller en kjempediger fil, datafil. Så det er jo det som regel er rådataene som vi får, og så er det vår oppgave som økonomer, statistikere og logistikere, til å da visualisere dette her og tolke og trekke ut konklusjoner utenfor dette og forstå datasettet. Og her har vi da visualisert dem. Marker nøkkeltallene inn i diagrammet. Løsning. Jo, da ser vi her at vi da bare tar og først bare tegner opp diagrammet.
Så tar vi medianen først, den er jo da 1, så den blir jo her. Her er det jo 1, og der er 0. Så den er jo akkurat der, den er grei. Så det gjennomsnittet, som er 0,88, det blir jo da her, ser vi, jeg skal ta det i blått. Det blir jo da der nå, det blir 0,88, så det blir jo litt nedenfor for eneren. Typetallet, det er typiske, det er mest typisk at du blir frisk, så da er faktisk typetallet der. Og det ser vi jo, det er jo den som er tyngst da, 88 personer ble frisk av 100. Empirisk standardavvik er viktig. Det har vi sagt flere ganger, den kommer til å bruke veldig mye. Og da går vi til snittet først her nå. Gjennomsnittet der, det skal være en strek over 88 der. Det var det heldigvis der. Og da går vi da 0,32 ut. 0,32, og det er så mye her nå. Og det sier noe om hvor mye spredning er det. Altså hvis alle hadde blitt frisk, hvis alle 100 personer hadde bare vært 1, 1, 1, 1, 1, da har Sx er lik 0 dersom, nei, dersom alle er frisk, dersom alle n lik 100 er frisk. For da var det ikke noe spredning, da var det ikke noe usikkerhet, det var ikke noe variasjon da, alle ble frisk. Så da, og i det tilfellet, så er Sx lik 0. Men i vårt tilfelle så ser vi at det var jo 88 som ble frisk, og så 12 som ikke ble frisk. Og det er det som gir oss den her nå, som sier noe om usikkerheten. Så det her sier noe om bredden og usikkerheten og variasjonen sammenlignet med gjennomsnittet. Så er det variasjonsbredde, som også er 1. Så den ligger også her. Det er altså største minus minste, og det er også 1. Og da ser vi at dette her er jo da variasjonsbredden. Det varierer mellom 0 og 1, som naturlig nok er sånn som det burde her nå, selvfølgelig da. Men det er likevel en størrelse som er interessant å si noe om. Så er det kvartilavviket som er 0, og det er da, har vi bare markert her nå, sånn som dette her. Det er da mellom øvre kvartil minus nedre kvartil, som er også et mål på spredningen. Og i akkurat det tilfellet her, når vi har en sånn ja-nei-variabel, Bernoulli-variabel, stokastisk variabel, så blir kvartilavviket 0. Da skal vi gjøre oppsummeringen av denne videoen her. Sannsynlighetsteori. I en ideell verden så kjenner vi P, men verden er ikke ideell, så vi kjenner ikke P-en. Men nå har vi greid å finne den. Vi var P i vårt tilfelle, lik 0,88 da, i det tilfellet vi har sett på. Så da er det altså i denne verden vi er, og vi har vært i det kapitlet her. Og vi har gjort 4 steg for å finne P av x-en, sannsynlighetsfordelingen. Det har vi gjort ved en statistisk forsøksrekke. Steg 1, tilfeldig valg. Steg 2, gjennomføring av forsøksrekken. Steg 3 er beskrivende statistikk. Og det er det vi har gjort her i dag. Og da vet vi at vi har funnet P av x-en, det er det vi har gjort nå. For da vet vi at den er 1 med sannsynlighet 0,88. Og den er 0, ikke frisk. Det er med sannsynlighet 1 minus P. 1 minus P, som er da lik 0,12. Så dette her er altså sannsynlighetsfordelingen som vi nå har funnet i denne videoen her. Og det har vi gjort ved å følge disse strekene her nå. Og det her da er egentlig det siste og fjerde steget som vi skal se på da i en egen video. Så i oppsummeringen her så har jeg litt forut for min tid. Og det her tilhører da steg 3. Men det som er steg, det som tilhører da meg inn i da steg 4 her. Og når det gjelder steg 3, så er det dette som er nøkkeltallet, beskrivende statistikk. Og det er dette her som er visualiseringen og lage stolpediagrammer, og det tilhører da steg 3. Og så skal vi i den siste videoen, steg 4, faktisk da finne et eksplisitt uttrykk for P av x, sånn som vi antyder her oppe, men det tilhører altså steg 4.